fjor så begav jeg meg ut på en liten reise. Ikke med båt som du ser her, men med fly til Seattle. Der er det noen folk som veldig opptatt av virkeligheten. Forskere, vitenskapsfolk, som vil finne ut hvordan er virkeligheten egentlig. Og det var det også en annen som var, og han heter Darwin. Han dro med båten sin til Galapagosøyene. Og den gjengen her har laget en spennende film med akkurat de sakene der. Den skal vi få lov til å se, for han snakker om noe som heter evolusjonsteorien, utviklingslæren. Og da det spørsmålet, stemmer det som han fant ut med virkeligheten? La oss ta en titt. Teorien som en gang ble formulert av en britisk naturforsker ved navn Charles Darwin. I 1831 dro den da 22-årige Darwin ut på en 5 år lang forskningsekspedisjon for den britiske tronens regning. Han forlot England ombord på skipet HMS Beagle, seilte rundt sørspissen av Sør-Amerika og videre nordover mot de vulkanske Galapagosøyene i Stillehavet. På denne isolerte øygruppen, 100 mil utenfor Ecuadors vestkyst, fant Charles Darwin en enestående fauna bestående av fugler, reptiler og pattedyr som ingen noensinne tidligere hadde sett maken til. Darwin studerte plante- og dyrelivet i over en måned, registrerte alt omhyggelig og samlet inn prøver, og så seilte han av sted og skulle aldri returnere. Det tok 25 år før han ble ferdig med sin teori om hvordan jordens arter hadde oppstått. I 1859 ga Darwin ut boken sin med titelen «Artenes opprinnelse». Dens innvirkning på vitenskapen og hele den vestlige kulturen var enorm. Darwin hevdet at alt liv på jorden var produktet av helt blinde, ikke-styrte naturkrefter som tid, tilfeldighet og en prosess som han kalte naturlig utvalg. For 2500 years before Darwin, most prominent scientists and philosophers, people such as Plato or Newton or Kepler, viewed the world as the product of some kind of design or plan. But a fundamental shift occurs with Darwin's idea of natural selection. And a real change in scientific philosophy is set in motion. Darwin var ikke den første som formulerte en evolusjonsteori, men han var den første som kunne presentere en troverdig hypotese om den naturalistiske mekanismen bak all biologisk utvikling. For å forstå hvordan det naturlige utvalget fungerer, kan man se på de ulike populasjonene av finkfugler som Darwin oppdaget på Galapagosøyene. Kanskje du har hørt om disse finkene som vi ser her, at de på en måte forandrer seg litt, og at da, på grunn av at de forandrer seg, så kan de også bli til andre dyr, og at dyrene kan utvikle seg. Dette er en viktig del av hvordan virkeligheten fungerer. Hvis det er sånn, så trenger du ingen som gjør noe med dyrene for at det skal bli til. Hvis det ikke er sånn, så trenger du noen som gjør noe med dyrene for at de skal bli til. La oss se hva Darwin fant ut, om det var riktig eller feil. 13 species of finches inhabit the Galapagos Islands, and they vary subtly in terms of their body size and shape of the beak. Darwin returned to England with 9 different species of these birds. Ifølge dagens evolusjonsteori er forskjellen i nebbets størrelse og utseende hos finkene et direkte resultat av det naturlige utvalget. Et eksempel som ofte framheves er de frøspisende finkene. Etter de intense regnperiodene er det rikelig med små, myke frø på øyene, og kortnebbede fugler finner lett føde. Men under tørkeperioder finnes det bare frø med harde skall som ligger igjen på bakken fra året før. Under de forholdene er det bare fugler med lange, spisse nebb som klarer å knekke skallet og få tak i frøene. Those birds with the longer beak survive because they can reach the food source, whereas other birds cannot. That long beak then confers what biologists now call a functional advantage.
The finches with smaller beaks, unfortunately, die out from starvation because they cannot reach that food source. If the drought conditions continue, the environment causes a change in the features of the finch population as a whole. Over time, the long beaks are passed on to succeeding generations because those beaks enable the birds to survive. Det naturlige utvalg var en revolusjonerende tanke. Fysiske variasjoner som innebar fordeler for individet ble videreført til kommende generasjoner. Og der har vi det. Darwin hadde rett. Naturlig utvalg skjer i naturen. Fantastisk. Tenk at dyrene kan liksom få med seg en sånn utvalg i hvordan nebbet skal være til neste generasjon. Wow. Problemet er, kan naturlig utvalg forklare at det oppstår nye dyr? Det skal vi se på nå. Og takket være denne prosessen forandret artene seg, og med tiden oppstod en totalt annerledes organisme uten noen som helst intelligent styring. Darwin wanted to explain everything in the history of life in terms of undesigned, unintelligent natural processes. And when he looked for an explanation, what he found was that a process he could observe in domestic populations also operates in the wild. Now, Darwin himself was very familiar with domestic breeding. He himself studied pigeon breeding. And he knew that for centuries, human breeders had been able to make dramatic changes in populations by selecting only certain individuals to breed. Darwin really suggested that this same process operates in the wild. For Charles Darwin, natural selection explained the appearance of design without a designer. There was no longer any need to invoke an intelligent cause for the complexity of life. In effect, natural selection became a kind of designer substitute. I dag er evolusjonsteorien en allmenn vedtatt sannhet i den vitenskapelige og akademiske verden. Men selv om den er allment akseptert, er det i dag en voksende andel forskere og akademikere, deriblant forskerne fra Pahar og Duns, som stiller spørsmålstegn ved flere av evolusjonsteoriens nøkkelaspekt. What? Finnes det seriøse forskere som tviler på evolusjonsteorien? Det som jeg lærte på skolen, det som helt sikkert du har lært på skolen, er sant. At ting utvikler seg fra en bakterie til et levende krypdyr i vannet til å komme opp på land til å bli oss til slutt. Noen som tviler på det? Hvorfor tviler de på det? Jo, fordi at de har forsket på virkeligheten. Og hva de har funnet ut, det skal vi høre om i neste episode.